Jeg spiller jo musikk fra denne samling Das Wohltemperierte Klavier, og jeg nevnte noe om polyfoni, altså flere stemmer, der alle stemmer liksom individer, jämnbördige. Og den polyfonien kommer til allra størst uttrykk i musikkformen fuga. Hva i all verden er det? Ja, det kan ni måske studere på nettet eller så. Men i hvert fall, melodierna som er i hver stemme, det imiterer hinanden. Så hver stemme presenterer melodien, og det flettes sammen på mange forskjellige konstellasjoner, på mange forskjellige musikaliske måter. Og jeg skal kunne nevne noen begreper. Jeg kan ikke forklare dem alle, for det går for vidt. Men det forekommer altså transponeringer og modulasjoner. Og så er det noe, jeg vet ikke hva det heter på dansk, men på svensk heter det trångföring. Det er når de forskjellige stemmer kommer mye tett inn på hinanden. Og der finnes dobbeltfuga, hvor man har to melodier, to tema. Og så har vi augmentation, hvor allting blir forstørt, og diminution, hvor allting blir forkortet. Det er liksom makro- og mikrokosmos, individer inne i individer. Og så har vi speilvending og retrograd. Retrograd er ikke så alminnelig, men speilvending har vi eksempel på her. Og jeg skal demonstrere det før jeg spiller. For Bach han bemestrede forskjellige stiler i barokk. For han kjente forskjellige lands stiler. For eksempel tysk, engelsk, italiensk, fransk. Og om vi hører den første fugen, altså det andre stykket, så er den skreven i fransk, kongelig barokkstil, med en mye spesiell rytme. Det kan ni høre at den lyder litt osedvanlig. Og den andre fugen her, det er et tydelig eksempel på speilvending av det musikaliske motivet, og det skal jeg vise. Lägg märke till den här franske stilen i det andra stycket.